Hei, i dag skal vi lage vikingdrakter til store og små, i alle størrelser. Så kom an, bli med! Så det, nå skal jeg vise deg først hvordan du lager en drakt til barn. En kjorte til barn, den ser sånn ut. Så det er et rektangulært stoffstykke som er brettet i to. Der den ene delen går foran, den andre bak, og de henger sammen. Så det er veldig, veldig enkelt. Så det som du begynner med, den blir også sånn da. Sånn. Og så skal det være et belte rundt magen. Med halsåpning. Da legger jeg vekk den litt, for nå skal jeg lage den i grønt. Så da må du ta et stoffstykke, og de som kommer ferdig fra rullet fra butikken eller fra sånne brett, de er ofte 140 cm breie, så du kan bare bruke hele bredden denne veien her. Så nå skal jeg vise deg en enkel måte å rive opp tøyet på da, for å få det helt beint. Nå må jeg bare ta det litt ned da. Så er det litt vanskelig å få det helt beint når du klipper, da. Så derfor så tar jeg bare klippet. Så da tar jeg og klipper et hatt her, og så river jeg den opp. Veldig spennende å rive den opp. Og da blir det helt beint. Og det som skjer da, er at det blir helt beint da. Det er fantastisk, for det er sånn at tråden er vevd i den retningen, og da river den beint hele veien. Så nå skal den være 140 cm, da skal jeg sjekke etterpå. Ja, denne kjortelen skal være sånn 50 cm brei, og da passer den til barn fra ca. 5 år og til 12, vil jeg tro. Sant? Og hvis du vil ha en større eller mindre, så kan du bare... Ser du, nå skal jeg rive igjen. Sånn. 75, og da er den jo... Da er den jo 150, da. Men jeg kan klippe av den litt. Ja, nå skal jeg bare sjekke at... Nå har du fått et stort stykke her, sant? Så skal du bare sjekke at den er 140 cm lang. Så du tar målebåndet. Og målet langs, vet du. 70. Er den faktisk nesten 150, så da bare klipper jeg av den litt her. Så er den riveteknikken igjen. Så blir det beint. Så river jeg av trådene her. Nå ser du at det er veldig rukkete, sant? Så nå skal jeg bare ta og stryke det litt, sånn at det har vært litt finere. Sånn, så tar jeg det på strykebrettet her. Ja, så tar jeg og stryker det her. Jeg bruker damp på her da, for å få ut mest mulig rukke. Nå skal vi skjære ut halsen. Nå har jeg lagt den sånn som den blir liggende med fronten opp her. Så midt oppe skuldrene her, sant? Så jeg kan egentlig bare tegne en strek rett bort der. Sånn. Så må jeg finne midten for å få halsutskjæringen i midten. Så da må du tenke 50 delt på 2. Ja, 50 på 2, det er 25. Det er 25, det er så enkelt som det er. Da finner vi midten her. Så skal halsåpningen være 18 cm brei. Så da legger jeg den med 9. Jeg legger målebånd på 9, så tenker jeg at jeg skal begynne halsutringning der på 9, på 1 og 18. Så halsen skal komme mellom her, ikke sant? Ja. Yes. Og så må det bli plass til å ta den over hodet, derfor så tar vi også måle 6 cm ned. For å lage en bue, sant? Mhm. Så skal vi lage buen der. Og i tillegg så skal da det komme en splitt, men den kan jeg ta etterpå. Så tenker jeg at den kan være 8 cm i tillegg, den splitten der. Sånn. Dertil. Da er det bare å klippe det ut.
tar og klipper det ut, lager et hull først. Så igjen. Så en smart teknikk, altså å begynne midt inni? Ja, jeg bare klipper et hull i midten for å få saksen inni, sant? Og så klipper jeg bort der. Nokken. Og tilbake her. Nå er den klar til å klippe på. Ja. Hva tror du passer til et barn på 8-9? Nå er vi altså blitt ferdig med en barneutgave, så nå skal vi gå videre på en voksenutgave, sånn at jeg håper at jeg får mitt kostyme til vikingmarkedet. Kan vi lage en voksendress? Ja. Ja. Hvordan skal vi gjøre dette? Ja, nå skal jeg vise deg hvordan jeg lager en dress som passer til deg. Og da, denne ser akkurat like ut, bare at den er større, sant? Samme type mønster og oppskrift, bare bredere og lengre, sant? Det skal være 60 cm den veien, og 2 meter den veien. Og så kommer skuldrene og da halsåpningen på midten. Men spørsmål, er det forskjell på jente- og gutteklær? Nei, vet du hva? Den passer til begge. Se her, kan du bruke både til dame og herre. Og det gjør barneversjonen? Barneversjonen passer til gutte igjen. Jeg skal bare si en ting om kantene her, sant? Vi bruker jo bomullslæret her på denne lager bomull. Denne raske måten å lage det på er jo regnet for å være et kostyme, sant? Hvis du vil at det skal være mer holdbart og bruke det til daglig bekledning, så må en jo da selvfølgelig kaste over og legge inn kantene sånn her. Da tåler det bedre vask. Men nå gjør vi det på en veldig enkel og lett måte for alle å lage vikingkostyme. Ok, men da begynner vi å klippe ut i denne da, sant? Ja. Da må vi ha et stykke som er 2 meter langt. Og så skal det være 60 cm i bredde. Så det er for kort den veien, du må ta det på langs den veien, 2 meter, ja. Sant? Så da kan du hjelpe meg å måle det da. Hvis jeg holder den her oppe, så strekker du den ut. Sånn. Målebanen er 150. Ja, da måler vi maksgrensen her. Ja. Der, ja. Skal man bare lage et merke der da. Da er det en blyant. Der, så tar vi den inn på bordet igjen. Så tar vi 50 cm til. Ja. Så får vi den helt på der. Så ser vi da at den er der. Ja, da tar vi og klipper der. Du skal vi fra forrige gang til bare å rive. Ja, vil du prøve å rive? Prøve å rive? Ja. Du skal rive 60 cm inn. Hvordan vet jeg hvor... Når man skal rive den der, så må vi vite hvor langt inn man skal rive det, sant? Ja. Sant? Det var 60 her. Sånn at det ikke hadde vært helt... Sånn. Da klipper jeg et hakk inn her også. Så kan det være smart å rive et stykke ned her først, ikke sant? Så kan du ta oss og rive inn der. Så skal de møtes, ikke sant? Den lyden. Møter seg her, ja. Der. Ja, nå er det jeg som har rivet den av da. Sånn. Der har du den. Da kan vi ta vekk den andre. Da skal vi sjekke at nå vet vi at den er 2 meter og 60 cm. Så da bare tar jeg brettet den i to da. Og så er det jo sånn at hvis du har lyst til at den skal være lenger, så bare... Hvis du vil at den skal gå lenger ned, så bare legger du til litt ekstra her, sant? Hvis du vil at den skal være bredere, så bare legger du til litt ekstra på siden, ikke sant? Så får du den sånn som du vil ha den. Da tar vi og... Nå er vi på rett siden. Nå er vi på rett siden av den. Dette her er litt sånn der samskeskinn, eller... Nei, det er sånn skøy. Liksom skinn. Ja, det ser litt ut som dyreskinn her på sted. Ja, det gjør det. Det blir liksom ekte viking. Ja, det blir litt ekte.
Men vi tegner på baksiden da. Derfor må jeg snu den her nå. Sånn at det ikke er krittstrekene som kommer på fremsiden. Det er liksom greit. Kritt går veldig lett vekk da, men... Hvis ikke du har kritt, så kan du bruke blyant. Ikke sant? Eller noe annet som går vekk. Da skal vi ta oss og måle midten her da, for å finne ut hvor halsåpningen skal være. Halvparten av 60. Det er 30. Det vet jo du. Ja. Ja. Da tar jeg og markerer 30 der. Og du har 24 cm. Så du måler 12 på hver side av midten her. Så lager jeg et merke på 12 på 24. Så skal halsåpningen komme inn der. Ikke sant? Så tar jeg 12 cm ned her også. Og lager en fin bue. Nå skal vi huske den streken nedenfor. Ja, for ellers går den ikke så lett over hodet. Så her må du faktisk huske å ta en rett strek ned. For å få den til å passe på hodet. Da er det bare til å klippe ut den her da. Og da klipper den bare et hull først. For å få saksen inn i. Nå skal du ikke klippe gjennom alt, skjønner du? For da får du en kjempesvær ring bak også, så du skal bare klippe fremme. Sånn. Og så er det den. Sånn. Den er ferdig nå? Ja, ja, helt ferdig. Så da kan jeg bare prøve den? Ja, ja, vær så god. Kom igjen. Ja. Nå kan du ikke ta det hjelmen da. Ja. Så der, ja. Fra fettet, nå må vi bare ta den litt bak her. Ja, her har du et belte du kan ta. Ja, da er det bare enkelt og greit å knyte rundt livet. Ja, det er bare å knyte rundt. Ja. Både dame og herre. Bare ta den rundt sånn. Ja. Det er bare for å knyte en bare to enkelt dobbeltknyter, ja. Ja, og så nå er vi klar til. Nå er du klar til vikingmarked. Så nå når vi er ferdig med å lage klær for voksne, så skal vi lage klær for barn. Derfor er vi med oss Tobias og Adrian til å vise oss. Nå når vi er ferdig med klær for meg, så trenger jeg en her. Derfor er jeg med meg to små gutter her, som vi trenger å lage klær til. Ja, ja, det skal du få. Skal lage klær til en hel her. Med barnet, ja. Jeg har laget to dropper her som vi skal gå på. Liker du de? Ja. Hva farge liker du? Blå. Du liker blå, ja. Ok, så bra til litt akkurat de fargene jeg har laget. Nå tar vi på. Du skal få Adrian, du får den på. Så åpner den her, så får du den på. Sånn. Så må man henge den litt fint på ryggen og rundt hele veien. Sånn. Så skal vi ta på et belte. Nå henger den jo bare sånn, sant? Nå skal vi ta på et belte. På. Sånn. Sånn. Ferdig! Sånn. Så tøft. Nå skal vi lage en kappe som du skal få på utenpå. Så du får en sånn kappe på deg som du kan ha over skuldrene, så du bare ser gjennom. Sant? Veldig greit når det er litt kaldt ute. Men da skal vi lage den i flis. Nå skal vi lage en kappe over. Så den skal ligne på denne. Eller den... Den ser sånn ut på tegningen. Det som jeg må gjøre for å få den sånn, det er å måle 160 cm. Nei, 120. Nå sa jeg feil. Nå skal vi lage en sånn kappe. Den blir som denne. Som skal få over hodet. Og da må vi måle opp 120 cm den veien. Kan du hjelpe meg med det, kanskje? Jeg tror ikke. Nå helter jeg på en her, så da kan du måle 120 bort den veien der. Kan du hjelpe litt? Så må vi legge det beint på sånn, ja, riktig. Så må vi skyve det litt lenger opp her. Sånn. Ser du hva den er 120? Det der, ja. Så må vi legge den innpå. Uten å klippe i målebåndet. Der. Så fint! Sånn. Okay, nå skal vi klippe 30 cm inn her. Klippingen er godt i gang. Bare holde litt i tøyet. Sånn. Til slutten av målebåndet. Litt igjen.
supert, så flott. Da skal jeg klippe av dette tøyet her. Går ikke an å rive. I stedet så rev meg opp alt tøyet, men det kan ikke vi gjøre på dette, for det er flis. Og da nå skal jeg klippe hele veien opp der. Så må jeg klippe beint, sant? Så da må jeg måle litt med målebåndet. Har du lyst til å gjøre det? Vil du fortsette? Ok, da ser du. Da legger jeg målebåndet her. Okay, denne skal være 30 cm brei, så før du får lov å klippe ferdig nå, så skal jeg bare tegne opp en strek. 30 cm, så du kan klippe langs. Denne kroppen her er laget av et flisbledd fra IKEA. Så det kan jeg bruke til. Sånn, så skal vi se. 30. Så skal jeg prøve å lage en beinstrek ned, så det er litt lettere for deg å klippe. Ja, du kan begynne. Så flink du har klippet, Adrian. Vet du hva vi trenger da? Nå har vi den lange der, det er det som skal henge over hodet ditt, sånn. Sånn. Så trenger vi to firkanter. To sånne kvadratiske firkanter. De skal være 30 cm ganger 30 cm. Så da må vi begynne på nytt å måle her. Da skal vi måle 30 opp der. Skal jeg klippe et hakk inn der, så vet du hvor langt opp du skal gå. Bare klipp og beint av alle de der tennene. Så, nå måler jeg opp 30 cm. Bare vent litt med klippingen, så bare morker. Jeg skal lage en strek til deg, så blir det litt lettere, sånn. Sånn. Klipper langs den streken der. Der og bort der. Jeg snur den litt etter på deg. Så flott! Du, det var ikke svært for deg hvis du har det. Du er skjevhent, og så bruker du høyrehent saks. Du var veldig flink. Okay, vi trenger to sånne, så da kan vi bare legge den oppå der igjen. Så klipper rundt kanten. Så bra. Kjempefint. Jeg må bare kutte de litt sånn at de har vært litt beinere. Da blir det litt lettere når man skal sy, sant? Jeg skal sy de sammen på symaskinen. Jeg skal sy de på den gangen. Det vil jeg se. Vil du se på den? Den har en firkant her, ser du? Den har en firkant der. Det er bak. Og så har den akkurat en sånn firkant fremme, og den kommer frem på her. Så der skal vi sy den på. Så da bare for enkelhets skyld, så skriver jeg A på den som skal festes der. Og da skriver jeg A på den som skal være der. For da vet jeg at de to sidene skal høre sammen, sant? Og da skriver jeg B på den. For da vet jeg at de to sidene skal høre sammen når jeg syr, sant? Tror du jeg klarer å lese den hovedstaven der?
ikke bare til en B, sant? Så var det andre stykket mitt. Hva gjorde du da? Her. Og så skriver jeg det samme her. Se der, og der. Bare så vidt den, sånn. Så skal jeg sette nål på. Sånn. Så syr jeg en smal søm, bare en halv centimeter inn på kanten her. Symaskinen, den er klar. Så går vi til symaskinen, og så skal vi syre en sømmen her, sant? Ja. Så må vi legge det fint sånn. Syr først litt fram, og så litt tilbake for å feste tråden. Så syr jeg hele veien. Bare legge den litt lenger innpå, sånn. Så kan du stryke den sømmen mot firkanten. Bare stryke den flott, sånn. Du stryker den fra den siden og bort der. Sånn. Så skal jeg vise deg hvis du har hatt stryker den sånn. Åja, det var litt kort ledning. Sånn, det er så fint. Tusen takk. Den er så varm. Sånn, ja, den er veldig varm. Der, ja. Du må legge den imot der. Og så er det ingen skrift på rett siden. Setter vi nål på. Setter nål på her. Skal jeg sy der igjen, en halv centimeter innpå? Syr litt fram og litt tilbake. Tusen takk. Fint strykt. Sånn. Så må vi prøve å feste de andre sidene. Ser du? Finner du ben igjen her? Der er ben, ja. Også her skal det være en ben. Sånn. Sånn, faktisk. Vi må sette nål på der. Og så skal vi sy. Ja, så må vi sy igjen. Ben mot ben. Det er snart ferdig. Sånn. Presser du opp på sømmen. Sånn her. Sånn. Og så litt ned sånn. Supert. Kjempefint. Nå mangler vi bare en søm. Se her. Nå blir vi ferdig fremme. Så må vi ha ferdig bak. Ok, nå er det bare en søm igjen. Da skal vi si det mot det. Så må vi legge en sømmen sånn.
Sånn, med bokstavene ut. Sett en hål på igjen. Takk. Sånn. Takk. Nå setter jeg nål hele veien opp, for nå skal jeg sy helt opp her, for bak på hetten der skal det være tett. Forrige sømmen jeg hadde her, men jeg må bare sy videre forbi. Nå skal jeg sy helt opp. Men, du har bare en søm igjen å stryke her, sånn, den siste. Da stryker den også. Yes. Da kan jeg legge den innpå her. Stryke mot firkanten, du. Siste stryken, så er jeg ferdig. Så har vi kappen vår. Ja. Svinger ned litt. Sånn. Sånn. Den løse tråden her. Skal du få prøve på det? Du er den. Skal vi prøve den? Da er du varm å gå opp på en høstdag. Sånn, nå har vi laget overdelen, vi har laget belte og vi har laget kappe. Nå er det på tide at vi lager noe til beina. Ok, så hvordan skal vi egentlig lage det, dette beinet? Jo, det er veldig enkelt å lage benklær eller leggings, fordi at det er et kvadratisk stoffstykke, 40 cm ganger 40 cm, som skal snurres rundt foten, og så skal en da binde det med skinnremse. Ok, så dette er min som utenpå buksen ikke er en erstatning? Nei, det er bare fra foten opp til kneet. Ja. Mm, du kan ta den lenger opp hvis du vil da, men denne blir sånn. Ja, gutter, nå skal vi måle 40 cm her. Ser du? Så er det 40 cm her. Du må legge den på kanten. 40 på kanten der. Så kan du bare faktisk klippe taket. Ja, men du må kanskje gå bort der. Så klipper du taket inn. Da kan du klippe. Yes, supert. Så skal vi gjøre det samme denne veien. Eller vent litt. Du skal klippe taket. Sånn, ja, supert. Og så kan du få prøve det som jeg gjorde i sted. For å få den ned, så kan du bare rive den. Ta det. Ja. Nå skal vi rive litt den, sånn at du ser hvor den er opp her. Du river litt i den øverste også. Kanskje Tobias går prøve litt. Ja, fint. Så kan du rive den av det her, da. Ja. Så kan vi legge den på bordet, så ser vi hvor stor den er blitt. Yes. Så fin. Nå er den en fin firkant, sånn. 40 ganger 40 cm. Begynner nede og snur, og så snurrer den rundt. Så tar vi den litt i kryss opp langs leggen. For å knytte den bak.